Ja, helt øverst så har vi en stor fjellvegg, og vi har en stor dagsprekk som er fylt med snø. Også hvis vi beveger oss lenger ned, så har vi et stort tårn og en mer stabil fjellkropp som står der nede. Så hvis vi tegner overflaten, så går den kanskje noe sånn. Og her har vi store bevegelser her oppe. Dette er veldig nedknust, mye blokker og stein. Veldig store bevegelser, som er oppe i en halv meter per døgn, sånn som vi har opplevd nå. Så står dette og presser på dette mer stabile delen i front, eksemplifisert med det tårnet, men det er en litt større del der. Og det pusher på, samtidig som det raser ifra fronten. Og i tillegg så må man finne seg veier sidevei, så all den massen som beveger seg her, den pusher på og beveger seg ut på siden ned i kløfter da. Og denne her blir påvirket sånn at den blir pushet både ned og kanskje litt opp, og du får nye sprekker. Og den blir etter hvert svakere og svakere da. Og det er den som er nå aktivisert med 2 cm per døgn da, på grunn av de store bevegelsene oppe som presser på.